I dag så... I dag så skal vi snakke om det vi opplevde nå, nemlig utvidelse. Stoffer utvider seg når de blir varmet opp, det vil si at avstanden mellom molekylene øker. Og til å vise det så har jeg tatt med meg grunnstoff som heter nitrogen. Jeg har dette her i flytende form. Og flytende nitrogen holder en temperatur på minus 200 grader. Og det fordamper utrolig raskt i romtemperatur. Og hvis jeg heller flytende nitrogen i en flaske, så ser vi nå at nitrogenet, det koker. Det koker og går fra væske til gass. Det vi kaller for en faseovergang. Og så trer jeg en ballong over, og da vokser ballongen. Og det er fordi at nitrogen utvider seg 680 ganger når det går fra væske til gass. Og noen stoffer utvider seg enda mer. Vann er helt ekstremt. Vann utvider seg 1700 ganger når det går fra flytende vann til vanndamp. Og det som er fascinerende med den varme gassen, det er at den blir lettere enn luft. Oi, en til. Der. Og dette her med at stoffer utvider seg, det styrer for eksempel været vårt. Og det er også noen store krefter i denne utvidelsen. Og jeg tenkte å vise de kreftene med en liten nitrogenrakett. Og da blander jeg en kald væske sammen med en varm væske. Og så ser, så er det krefter i når stoffer utvider seg. Og det er gjort. Det jeg har gjort med disse stoffene nå, det er at jeg har varmet de opp. Så de koker og går fra væske til gass. Men det vil si at det motsatte skjer dersom du kjøler ned en gass. Og i denne ballongen her så har jeg en gass, nemlig luft. Og lufta ligger nå i minus 200 grader og kjøles ned. Og da ser vi at lufta den trekker seg sammen på grunn av kulda. Så ballongen krymper. Og med det prinsippet der, så har jeg klart å få plass til hele 10 oppblåste ballonger i denne boksen her, fordi det ligger i flytende nitrogen. Når ballongene er kalde, så er de helt flate, men hvis jeg kaster de ut på scenegolvet og får de varme opp, så utvider de seg på nytt. Og det er fordi at kulda altså gjør at stoffer krymper, varme gjør at de utvider seg. Og også fått plass til en liten hund, lille Fido. Og med det, så vil jeg si takk for meg. Jeg blir så redd for at det skal si pang. Takk. Bjarne Brøndbo, nå koste du deg. Det her er... Jeg har vært glad i deg fra første sekund. For det er noe med... Det er jo egentlig kjedelig det du holder på med, men du får det til å bli... Ja, men det er jo det. Jeg har jo gått på skole og prøvd å lære meg da, dere. Det var dritkjedelig, men det var ikke fagets skyld. Du klarer å gjøre det her til pur underholdning. Du klarer å... Jeg må få lov til å si en ting. For jeg... Du minner meg om en annen favoritt. Peter Bøckmann, han er zoolog. Og han, jeg satt og hørte på han snakket om frosk. Sånn, og frosken dykker ned i vannet, og den kommer opp, så spytter den. Og så han, jeg har vært interessert i frosk. Og nå er jeg interessert i ballonger. Takk. Det andre ord, Joakim. Jeg sa til deg sist at du er fysikkens festkaramell. Og nå, det er du jammen, altså. Du er... Helt rå. Jeg vil ta timer, privat timer hos deg, på alle vis. Ja. Tusen takk. Og der henger jeg meg på. Jeg blir også med på de timene der. Det er så fascinerende, og du er så dyktig, altså. Så, Janne, ja. Vi skal på de timene ja. Med. Ja, vi kommer til å bli doktor før vi... Ja. Nå har ikke Joakim sagt at han vil ha på deg, men... Joakim, jeg har vært så spent. Fordi selv om jeg likte deg gang 1, gang 2, så har jeg vært så spent på hvordan du skal klare å gjøre noe
noe nytt og det å pakke det inn I en opptreden, for du driver jo rett og slett med realfag, som Bjarne sier kan bli litt dølt. Men jeg synes du helt rå! Tenk det, at det skulle være en naturfaglærer, liksom, som kapra Mona sitt hjerte. Og det vil jo si at du I finalen, Joakim. Ja, og det som litt gøy at jeg vet at dine kolleger på teknisk museum, de har julebord I kveld. De sitter på månelandingsutstillingen på teknisk museum og skåler I nitrogen akkurat nå, antagelig. Vi må hilse til dem, og så ses vi I finalen. Dette vil si at du ikke trenger å stemme på Joakim, for han I finalen allerede. Vi ser deg neste fredag, Joakim, mine damer og herrer.